Da er det 18. desember. Gratulerer, folkens! Ja, nå nærmer det seg jul. Yes, det er helt riktig, og jeg er spent. Hva er du spent på? Gaven min, det er klart. Og hva Jesus sant på som voksen? Det skal vi få lov til å høre litt om nå. Jesus hadde altså fra en baby blitt en gutt, og så ble han en mann. Det som skjedde var følgende. På den tiden så var det en mann som het Johannes, og han begynte å si til folk, vet dere hva? Vi kan ikke fortsette å leve og stjæle og ljuge og holde på. Vi må gjelde livet sånn som Gud vil. Og da kom det mange mennesker for å høre på det som han fortalte om Gud. Og han sa at hvis dere vil leve det som Gud vil i stedet for, så kan dere la dere dukke ned i vannet, komme opp igjen, og da kan dere prøve å leve et nytt liv. Og en dag så var det en helt spesiell mann som kom, og det var Jesus. Jesus kom til Johannes og sa, jeg vil også la meg døpe. Men Johannes sa, det går jo ikke an, du har jo aldri gjort noe gærent. Nei, sa Jesus, men dette er en del av Guds redningsplan. For Jesus visste at han en dag kom til å ta på seg all den skylda til alle menneskene på korset. Og da ble Johannes med på det. Så da gikk de to ned i vannet, og Jesus han ble dukket under, og da han kom opp igjen, så lød det en røst, står det, da kom det en sterk stemme fra himmelen, og Gud sa, dette er min sønn, den elskede, som jeg gleder meg over. Samtidig så kom det noe som lignet på en due, og kom ned på Jesus, som er et tegn på Guds ånd, Gud som er til stede og er med Jesus. Og etter det, så begynte det noe spennende, for deg begynte Jesus å gå rundt og gjøre ting som bare Gud kan gjøre. Det blir spennende, Chris. Ja, hvordan gikk det med disse gamle menneskene og julesangene? Ja, nå skal vi høre om de fant en løsning på hvem som kunne hjelpe dem med sangene. Kan ikke vi også synge litt? Vet du hva? Og over i morgen, eller om 3 dager, da skal vi også synge mer. Først skal vi se hvordan det gikk med Anna og julesangene. La oss høre! Anna og Noah hadde jo kommet fram til gamlehjemmet og rakte og greier, men så fant de ut at det var jo ingen som kunne ta julesanger. Og du vet, det blir ikke ordentlig julestemning uten noen skikkelige julesanger. Da skulle de gamle sitte der og være trist og lei seg fordi det ikke var noe musikk. Skal vi se hvordan det gikk i dag. Anna, Noah og damene hadde lesset av alle gavene og lagt de under juletreet inne på gamlehjemmet. Folk hadde klappet av glede når de kom inn med blå, røde og grønne pakker. Nå lå det en haug med gaver der, og Anna og Noah sto ved døra på vei til å gå. Det ble stille i salen. «Skal vi ikke synge litt da?» sa en dame med hvitt hår som satt i en rullestol. Ingen svarte henne. Hvem skulle tørre å si at de som skulle synge ikke hadde kommet? Så hørte alle sammen en liten stemme borte ved døra. Det var lille Noah som hadde tatt motet til seg. Et barn er født i Blilehem, i Blilehem, ti glider seg, Jerusalem, begynte han. Anna så stolt på broren sin og støttet han med et rungende halleluja, halleluja. Og fordi det første verset hadde gått så bra, tok de det en gang til begge to. Det tok ikke lang tid før alle i salen ble med. Nå ble det sunget mange vers, flere enn Anna og Noah kunne. Folk smilte og sang og husket at Jesus var den største gaven. Da det ble stille, tok Anna yndlingssangen sin. Og jul med din glede, og alle ble med og klappet og tok hverandre i hendene. I mellomtiden hadde mamma, pappa Lukas og mannen med den ødelagte bilen kommet inn og gapet da de så at Anna og Noah ledet an sangen foran juletreet midt i rommet med alle gavene rundt seg.
De gamle lo og klappet og innrømte at det var riktig så lenge siden de hadde hatt så mye juleglede. Så sa den stolte pappaen til Anna og Noah, «Så flinke dere er! Jeg lurer på om vi skal ta turen hjemover nå. Vi har nemlig en overraskelse til deg, Anna.» Da er det dagens giveaway! Og i dag så er det jo selvfølgelig en Øystein T-skjorte. Og da vet du hva du skal gjøre, er abonnere, dele og kommentere. Og da kan det at du får en Øystein-skjorte sendt hjem til deg, hvis vi trekker ditt navn. Ja, dette er spennende, sa han alltid. Ja, det er alltid litt spennende å se hva som er oppi her, er det ikke det? Ja, få se! En gulrot! Det er en gulrot, fantastisk! Og i morgen skal det bli en ny julekalender. Snakkes da!